Har du noen gang tenkt at du kan ligge i baksetet på bilen når du sover? Det har skjedd at jeg også har tenkt på den tanken. Og derfor synes jeg det er utrolig kult når bilkomponenter sa at de kan levere meg en oppblåsbar madrass til en god pris. Thanks! Som jeg kan rulle ut i bagasjen og teste for deg. Klart for å rulle madrassen. Madrassen er selvoppblåsende, så da skal den få ligge der sånn. Den skal ut og kjøre videre, og så ser vi hvordan den blir etterpå. Får du se i kveld, så får du se i morgen. Utelukkende å anbefale. Fungerer helt sjef. Masse plass. Myk. Sovna. Er fantastisk.